Hei! Jeg heter Oda, og jeg elsker å gjøre eksperimenter. I dag har jeg vært på kjøkkenet, og jeg har funnet fram et drikkeglass. Og så har jeg tatt med meg en flaske med vann. Og nå skal jeg fylle dette glasset helt fullt. Jeg stopper akkurat før det renner over. Og så har jeg funnet fram maleark som jeg klippet opp i litt mindre biter. Og jeg skal legge dette arket over glasset som er helt fullt med vann. Og så skal jeg snu glasset opp ned. Hva tror du kommer til å skje da? Er du klar til å prøve? Vannet forblir inne i glasset. Malearket holder det der inne. Det tåler ganske mye. Skal jeg prøve å riste det skikkelig? Det kommer litt vann ut på sidene her. Men mesteparten av vannet forblir jo inne i glasset. Tror du skjer hvis jeg pirker litt her da, så at det slipper litt luft til? Skal vi prøve? Da ramlet alt vannet ut. Det tålte det ikke. Jeg har lyst til å gjøre dette noen flere ganger, og så ses vi neste gang.